Jeg er jo I Tønsberg for å arrangere Piratfestivalen for andre året på rad. Det blir mye god stemning og god rom, og Fosseren og Superen, de har jo... Nei, det tollvesenet? Hva det for? Ja, det der Linni. Det jo ikke noe lovlig med å ha papegøye. Var det noe mer her da, eller? Nei. Under lupe. Nei, hold kjeft. Oi! Nå har det seg sånn at tollvesenet har konfiskert hele skuta. Du må tenke før du snakker, Linni. Hold kjeft!